Velkommen til Litteraturhuset i Bergen. Det er både en ære og en glede for meg å være invitert til å lage en introduksjon til den opplesningsserien av Hellemyrsfolket som Litteraturhuset i Bergen har satt i gang denne høsten. Det er til og med skuespiller Jon Ketil Jonsen som har opplesningen. Og det var et godt valg av skuespiller. Han spilte selv hovedrollen som Sivert i den store dramatiseringen av Hellemyrsfolket, som vi gjorde på den nasjonale scene i 1992 og 1993. Hellemyrsfolket står for meg som et hovedverk i norsk litteraturhistorie. Det eneste andre prosaverket det kan sammenlignes med, er vel Kristin Lavransdatter av Sigrid Undset. Men Kristin Lavransdatter er nok en del som i dag vil slite litt med å lese. Hellemyrsfolket mener jeg har holdt seg enda bedre. Amalie Skram hadde en styrke som forfatter. Hun skrev et veldig levende, direkte språk. Hun er veldig god på dialog. Hun tegner bilder tydelig slik at vi ser det. Og med noen ganske små språklige justeringer, så er det veldig lett å lese den dag i dag. Og vi som har arbeidet med Amalie Skram i mange år, har jo observert at ikke minst unge mennesker blir grepet av og fanget inn av dette forfatterskapet, og da kanskje ikke minst Hellemyrsfolket. Amalie Skram hadde jo et relativt lite og oversiktlig forfatterskap. Hun debuterte med romanen Constance Ring i 1885, men så begynner hun på det som er hennes definitive hovedverk, Hellemyrsfolket, og hvorfor det er hovedmerket, det skal vi jo selvfølgelig komme litt tilbake til. Hun forteller selv i noen brev til forskjellige av sine kolleger, både Jonas Lie, Alexander Kielland og Bjørnstjerne Bjørnson, omtrent den samme historien om hvordan hun fikk ideen til å skrive Hellemyrsfolket. Hun skriver da i et av brevene: «Jeg satt og laget på en fortelling om en gutt som lider meget i sin barndom og dør som 18-års student. Da jeg var kommet et stykke inn i fortellingen, måtte jeg ha hans foreldres fortid med. Jeg gikk da tilbake til dem med den hensikt å la boken utkomme i to, hver for seg, uavhengige bind. Da jeg så hadde fått ferdig en hel del om foreldrene, måtte jeg også skildre deres slekts fortid, og så sprang jeg til guttens foreldres besteforeldre, som er Sjur Gabriel og Oline. Nå er det altså meningen at denne første boken skal følges av to andre, og at de alle skal kunne leses hver for seg, uaktet at de henger sammen, hvis jeg nå bare formår at få dem ferdige.» De fire bøkene som samlet utgir Hellemyrsfolket, de er på mange måter ganske forskjellige bøker. Den første, Sjur Gabriel, er på en måte et tett og tragisk familiedrama, en kort roman på under 100 sider. To venner, som er nummer to, det er en fargerik sjøroman, først og fremst. Og begge de to bøkene skrev hun raskt. De kom ut i 1887, begge to. Så kommer da den tredje boken, som hun brukte litt flere år på, S.G. Myhre, som kom ut i 1890. Og der begynner hun da etter hvert å bre lerretet i fortellingen utover. Hun har flere sammenfiltrete trekantforhold, og det er en dramatisk intensitet i de scenene hun skildrer, som gjør det til en virkelig tettpakket, medrivende bok. Der kunne hun faktisk sluttet verket, men så har hun en bok til som hun må skrive, og den sliter hun tungt med. Hun utgir andre bøker i mellomtiden. Hun har den dramatiske innleggelsen på hospital, altså på asyl i København. Og først i 1898 kommer da det siste bindet Avkom ut. Det er nok en mye mørkere roman. Den har ikke så mye av den befriende humoren fra de to foregående bøkene. Den er bredere, tyngre, men kanskje derfor også mer betydelig enn de første bøkene, som har en lettere tone over seg. Hva er så utviklingen av dette verket? Det begynner som sagt med
Sju Gabriel, siden det den opplesningen som Jon Ketil Jonsen har lest inn i høst, så skal jeg vente litt med å gå i detalj med den, men heller avslutte med det. Men Sju Gabriel kan på mange måter leses som en prolog til resten av verket. Det handler da, det er nesten som en gresk tragedie, men det er ikke konger i hovedrollen, det er fattige folk, alkoholikere, det er folk som sliter helt på bunnen av samfunnet, og deres tragedie ender jo da så tragisk som det kan gjøre, med et lite barn som dør, og at foreldrene da hengir seg til alkoholisme. Så gjør hun et stort sprang når hun begynner på bok nummer to, To venner. Da introduserer hun personen Sivert, som da er en 15 år gammel gutt, og har hoppet over på en måte en generasjon. Hennes, dette er barnebarnet til Sju Gabriel og Oline, men foreldrene er også da med i boken, men det er Sivert vi følger, og Sivert følger vi da gjennom To venner, inn i Eske Myhre, og helt til han ligger og dør på gjeldsfengsel i Kristiania, helt på slutten av Avkom. Og det er nok på mange måter Siverts fortelling Amalie skriver, og hvorfor det er så viktig for henne, det tror jeg også at jeg skal komme tilbake til. Det som var spesielt med Amalie Skram er at hun hadde en bakgrunn som få andre norske forfattere på den tiden, og man kan si nesten frem til våre dager, hadde. På grunn av sitt ekteskap med Bernt August Müller, som var sjøkaptein, så seilte hun verden rundt. Hun hadde vært på sjøreiser fra Bergen til Jamaica, rundt Afrika, til Australia, til Chile, tilbake igjen, senere i Middelhavet til Konstantinopel. Hun kunne fortelle med et bakgrunnsteppe fra hele verden som ingen andre kunne gjøre. Og dette bruker hun da i bok nummer to, To venner, som jo er den salteste og friskeste sjøromanen i norsk litteraturhistorie. Det er det mange litteraturvitere og professorer som senere har uttalt. Og så ender jo den boken med et forlis som gjør at Sivert da går i land. Og så er det Eske Myhre, som på mange måter er på en måte det bærende midtpunktet i dette verket. For der følger vi da Siverts skjebne etter at han har gått i land, hvordan han utvikler seg, prøver å arbeide seg opp i samfunnet, prøver å bryte gjennom de sosiale grensene som finnes, blant annet med en relasjon til en datter i en familie i de høyere lag, som da skjærer seg, og etter hvert i forholdet til hun som heter Petra, som da blir den andre hovedpersonen i dette verket. Og denne boken har jo faktisk en slags happy end, for den ender med at Sivert og Petra gifter seg, og Sivert åpner sin butikk, som da heter da det samme som boken, S.G. Myhre. Men så kommer da fjerde bind, Avkom. Da har det gått ytterligere 15-20 år, og vi møter da Petra og Sivert etter 20 års ekteskap, og det er barna deres som nå kommer i fokus, og de vi blir mest kjent med der er jo Severin og Fie, et søskenpar. Og spesielt Fie er jo en nøkkelperson i dette verket, fordi Fies barndom, oppvekst, hvordan hun blir gift, det følger ganske tett Amalie Alver, Amalie Müller, Amalie Skrams egen livsskjebne. Og jeg sa at jeg skulle komme litt tilbake til hvorfor det var så viktig for Amalie å skrive dette verket. Og da må vi til et årstall, 1864. Da bor familien, har bodd der i 2-3 år, øverst i Kort Pilsmø i Bergen. Faren samler familien ved frokostbordet og sier at
Han blir vekke en 14 dagers tid. Han skal på en forretningsreise inn til Lærdal. Og han tar veldig tårevått og høytidelig farvel. Og de syns det er litt veldig spesielt. Og det viser seg også å være, fordi faren skal atskillig lenger enn til Lærdal. Den gjelden og de som har kreditorene som har plaget han i flere perioder av livet, de har nå vendt tilbake. Gjelden har vokst over hodet på ham, og han flykter til Amerika for å komme unna den. Og etterlater da familien I.K. Pilsmau. Og som broren Ludvig da skriver i sin dagbok noen år senere, få dager etter at far forlot oss, ble Amalie forlovet med en mann hun tidligere bare så vidt hadde møtt. Og dette ekteskapet med Bernt August Müller ender jo da med skilsmisse og oppgjør. Og det er nok og det er ingen tvil om at Amalie var veldig glad i sin far. Hun opplever dette som sannsynligvis et traumatisk øyeblikk, dette at både faren forlater familien for godt, og at hun dermed blir på en måte tvunget inn i et ekteskap som hun var helt uforberedt på. Det er et øyeblikk som hun bærer med seg gjennom hele forfatterskapet. Og min personlige teori er at grunnen til at hun slåss sånn med å skrive avkom spesielt, er at da kommer hun så tett inn på sitt eget liv. Hun skildrer foreldrenes voldsomme oppgjør. Hun skildrer Severins problemer og sine egne problemer. Og Severin blir jo da denne gutten som hun da opprinnelig hadde idé om å skrive en liten novelle om, som tar sitt eget liv inne i Kristiania fordi det ble oppdaget at han har stjålet penger fra en studiekamerat. Så på en måte så er ringen sluttet der. Men likevel så er det da, vil jeg si, at avkom er nok det bindet som ligger tettest opp til Amalies egen virkelighet og eget liv. Fordi når vi kommer fremover i serien igjen, så må hun nødvendigvis dikte. Hun var ikke til stede når Sivert, var, altså faren da, var en ung mann. Fridde til det som ble hennes mor. Alle de opplevelsene der. Og dette er jo det som også er styrken ved Hellemyrsfolket, er jo at det er et utrolig levende bilde av Bergen på 1820-tallet, 1840-, 50-, 60-tallet, som hun gir gjennom disse bøkene. Og der blir jo da Sivert og Petra nøkkelpersoner både i Eske Myhre og i Avkom. Og når hun da kommer tilbake til To venner, bind nummer to, så bruker hun jo helt konkret sine egne opplevelser av sjøreisen. Det var jo da faktisk den første store sjøreisen hun var på. Det var fra Bergen til Jamaica. Og sjøfolken var veldig imponert over hustruen til kapteinen, som tok på seg reinhyre og sydvest og sto ute i all slags vær og fulgte med. Og hun beskriver jo storm og alt det praktiske arbeidet på skipet, slik at vi skjønner at hun har vært der. Hun var en naturalistisk forfatter. Hun skriver i mange brev at hun beskriver det slik som det var. Hun har diktet, men hun skildrer. Hun har vært til stede ved mange av de, og forteller det akkurat slik som det skjedde. Og da går vi tilbake igjen til det som da er introduksjonen på hele verket. Og Sju Gabriel er nok den boken som er mest diktet. Hun skriver selv i et av brevene: Sju Gabriel er jeg kommet til å skrive over noen bergenske gatefigurer som i min barndom opptok min fantasi og forestilling sterkt. Ofte, når jeg kom fra skolen og traff småfylla og tippetue, ravende fulle i gatene, fulgte jeg efter dem. Tross sult og forbud, med skoleposen i hånden, timer i trekk fra gate til gate, og fikk skjenn når jeg kom hjem til den iskolde middagsmat. Tippetue er jo en velkjent original fra de bergenske gater, og småfylla har hun nok basert på blant annet en annen kjent kvinnelig original, men også kanskje et par andre personer hun har observert.
Og Sjur Gabriel åpner jo da på den aller mest forrykende levende måte, midt i det som er hjertet av Bergen, på Fisketorget, der Sjur Gabriel og har rodd inn fra Hellemyren, som da ligger cirka en mil nord for Bergen, med fisken han har tatt om morgenen for å selge den på torget til tjenestepikene og madammene som kom der og drev og pruttet på prisen med strilene ute fra øyene. Og dialogen her, her bruker Amalie Skram dialekt, både Bergens dialekt og striledialekt, så levende at for meg som da arbeidet med å dramatisere dette verket, så var det de letteste scenene å dramatisere, det var jo disse på Fisketorget. Og så klarer jo da Oline å lure seg unna båten og opp til Strandgaten, for hun er på jakt etter brennevin, for det er hennes byrde. Oline er alkoholavhengig, som veldig mange fattigfolk var. Det var en måte, en politisk måte å holde fattigfolk nede, var å gi dem billig brennevin, så fikk de det som trøst og gjorde ikke opprør eller revolusjon. Sjur Gabriel, han prøver å holde familien samlet, men han har også sine mørke skygger i bakgrunnen, og han både, altså, han er veldig brutal med sine barn, det er de i og seg begge, det er veldig mye barnemisbruk i Hellemyrsfolket. I moderne tid ville nok barnevernet vært å hente de barna for lenge siden, men han prøver likevel å holde det oppe. Og så er det jo da at det minste barnet, som da blir kalt Vestergabriel, blir født og blir virkelig farens hjertestein. Og det er en lysere tone i Sjur Gabriel når Vestergabriel er liten. Men så skjer jo da det tragiske at han blir syk. Og som vel de fleste vet, til slutt dør uten at vi skal foregripe begivenhetens gang. Og der er det slik at Amalie Alvar, som hun heter som pike, hun hadde en bror, sitt Fredrik Alfred, som døde i 1861, når hun selv var 15 år gammel. Han døde av strupehoste, akkurat den samme sykdommen som Vesle Gabriel dør av. Og det ser vi også på en måte i beskrivelsene av Vesle Gabriels sykdom, kamp for å overleve, og til slutt død. At dette har hun opplevd. Dette må jo ha gjort et sterkt inntrykk på en 15 år gammel pike å oppleve broren dø på den måten. Og det tragiske elementet i fortellingen, det understrekes jo da så definitivt med det som er det siste setningen i Sjur Gabriel, og som jo er en setning som har gitt gjenlyd gjennom norsk litteraturhistorie alle år etterpå. Fra den dag av drakk både mann og kon på Hellemyren. Ha en riktig god lesning med Jon Ketil Jonsen.